synes at det er veldig spennende, og det er sånn, i vanlige skoler så har de sånn at de lærer forskjellige sånn religioner, men her på vår skole så er det sånn at vi lærer mer om kristendom. Jeg føler at Gud har hjulpet meg egentlig ganske mye når, jeg ikke har hatt det så veldig bra da. Så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal beskrive hvordan jeg tenker på han. Men jeg tenker på han mer, jeg tenker på han mer som en far på en måte. Det er kanskje en, en bestevenn du kan fortelle alt det dårlige du har gjort og alle problemene dine og sånt. Så kommer Gud til å hjelpe deg når du trenger han. Vi kan fortelle liksom alt mulig. Vi kan be, vi kan gjøre, ja, alt mulig. Vi spør han. Kanskje det hellige ånd er det som er i alle sammen, som på en måte for sjelen vår eller noe sånt. Sist jul, egentlig. Det er jo, jeg opplevde at Gud var der med meg. Det var da jeg begynte å bli litt sterkere i troen min. Da. Før var jeg ikke så veldig troende, men Jeg opplevde da jeg var 6 år. Ja. Jeg var i kirken, og så begynte jeg å be. Så trodde jeg at Gud satt ved siden av meg. Når jeg var liten, så var det sånn at det var noen problemer med meg, så måtte jeg til sykehuset, så ble jeg og foreldrene veldig lei seg, så ba vi bønn, og så da neste dag så skulle jeg opereres, og så gikk det helt bra. Sant Olav. Sant Sunniva. Sant Halvar. Vel, en del er jo mer upålitelige enn andre, da. En del historier, Sant Georg og Dragen. Jeg føler ikke at jeg kan tro helt på Sankt Georg og Dragen. Men enkelte andre historier, som Sankt Halvar da, for eksempel. Jeg føler at han var et veldig godt menneske, som hjalp en kvinne i nød, og jeg føler de hjelper oss å være gode mot hverandre. De sier liksom at nå de er med deg. Han som hadde drept Sant Olav, hadde en sånn stort sår. Så når han rørte kroppen hans, så helbredet såret og sånt. Og så hadde de gravd kroppen hans ned, og så når de tok kroppen hans opp, så var det sånn at håret hadde vokst og neglene og sånt, så jeg synes det er veldig spennende. Maria, egentlig. Sankta Maria. Hun fødte jo Jesus, da. Men det er jo hun til den viktigste helgenen, da. Føler jo jeg. Ga han oppdragelse og tok han med til tempelet når han var liten. Og ja, uten Maria ville det jo ikke vært noen Jesus, ikke sant? Og uten Jesus så ville ikke jeg stått her i dag og snakket om dette her. Min er sånn Thea og Sant Olav. Han er spesiell for meg, fordi det var han som overbeviste meg om at Gud og Jesus finnes. Ja. Vi kan følge den gylne regel. Ja. Gjøre mot andre det du vil at andre skal gjøre mot deg. Kanskje man burde ikke bare tenke på seg selv, men også tenke litt på andre. Men man må ikke bare tenke hele tiden på andre, man må også tenke litt på seg selv. Så må man tenke på deg selv og de andre som passer. En ting som er litt galt med katolisme er jo dette med homofilt hat. Jesus elsker jo alle, han elsker til og med de som satte han opp på korset, og det er viktig å huske at det er Jesus som burde påvirke deg. Ikke noe noen har sagt, ikke noe noen har sagt om hva som er riktig med katolisme. Man burde følge Jesus sine meninger så riktig som mulig.
Ikke tenk på hva de andre sier om deg, og tro på deg selv, fordi du veldig sterk, snill og flink og sånt.